tenkte... Har du en plan? Hæ? Har du en plan? Ja, et eller annet om hvordan Elena har hatt det her siden hun begynte. Om hun synes det gøy, eller hvordan det har vært. Hva tenker du det? Hæ? Fint. Ok. Nå kommer jeg til å finne en krank. Jeg får sette meg på bøtta. Tusen av hver modell, så jeg har ikke... Ja. Og dette her, det er like spennende oss hver gang, om vi har trykt en riktig årstall på startnummerene. Så det at nå er det litt lite tid igjen, vet du. Ja. Det må ha ny lage flere av den komponenten her, så på en måte feste opp vårt feste spennende hand da. Men det er vi klar om. Vi har jo vært en lang prosess som har gått nå i 4 år fra den spede begynnelse. Og har vi her en under, står det gjemt borti røys, noe av det første her som ble lagt. Men, så det blir jo litt forskjell når det blir helt ferdig da. Jeg håper jeg har alle delene da til sluttstykken. Med tennål og alle fjøret. Og delnummeret til de vi bestiller. Så nå monterer du i blinde hvis du må? Ikke langt ifra. Jeg tror ikke vi hadde fått sendt ut så veldig mange hvis ikke du hadde vært her. For du er rett og slett blitt veldig flink. Ser du hva vi har vært med og lagt da? Hæ? Husene har satt sammen alle sammen da. Ja, det er Lena som har ansvar for alle monteringer. Kvalitetssikring, testskylding. Overfladebehandler da, så henger de her og tørker av seg litt. Det er vel, hva du kaller det, juniorskjefte, dameskjefte da, hvor magasinene er montert foran her. Og så bare for å vise at når du skal til å skyde stående, kan du montere på sånne klosser da, selv. Får du støtte. Nå har vi hatt det i Tana nå i 1 år, og der er det jo kaldt. Og det har jo, nå har jeg ringt Otto Daniel flere ganger, og de er kjempefornøyde. Ingen tror jeg det funker som bare det. Så er det en annen variant. Det er jo mange forskjellige ønsker fra kunden da. Her er jo egentlig et rekruttskjefte med magasinene vendt nedover. Her har vi en variant for senior, herre.
som er mye lengre her, 5 centimeter lengre, magasiner foran, og for voksne er det lettere å få tag i de der, utfrest her, sånn at det blir enda enklere å få tag i magasinen. Men med de årene erfaring som du har da, når du nå ser på det ferdige produktet? Ja, det er jo kjempeartig. Derfor er jeg ikke klar å slutte. Må jo være med og se at det går i mål. Det er for spennende, så. Hvordan er børsa, hvis du så objektivt som mulig kan bedømme børsa? Ja, jeg synes det er kjempebra. Det er jo likt med det russiske ladesystemet, det er jo supersikker. Sånn som nå i den der har gått nærmest 600 000 klikk og ikke brekk en del i Artec enda. Det er bedre enn det russiske, for det er det brekk flere, det er for hard. Og så tenholder, vi har fått en nytt stål der. Og nå har vi gått bort til 200 000 avfyring uten å brekke. Og når vi var i Holmenkollen, da var det, vet ikke hva Estland eller hvilket land som kom opp. Da hadde de brekket 3 tenholder på Fortnoren under innskylding. Og det kunne de ha gått under stevner. Så de var meget imponert når den hadde gått 200 000 klikk, og det legde mye mer på klikk enn når du har patroner. Så de var veldig fornøyde. De likte det der. Dette er jo det som på en måte standardproduktet nå da. Med magasinene oppover vendt bak. Hvor lager du utstilling, så er det liksom å få det riktig, dette her. Det blir jo kjempebra. Så kjører vi den av der. Sånn? Ja. Du går et nytt hål, sånn? Så du kommer jo langt på. Ja, det er det. Det er jo ikke noe. Nå blir det veldig spennende det neste halvåret, eller neste året selvfølgelig, med å kjøre i gang produksjonsrunde 2 da. Og kjøre en større serie og prøve å få litt masseproduksjon ut av produktene og delene, og sånn at det kan bli mulig å tjene noen penger på dette etter hvert. Nå er det litt for mye sånn det går litt mange timer per ferdig produkt da, hvis du skjønner, men det er bare sånn det er når du er helt i oppstarten på en sånn et prosjekt. Så det neste året, det vil være kvalitetssikring og standardisering og masseproduksjon. Så flytter vi i nye lokaler. Etter sesongen så flytter vi inn, flytter vi bedriften fra kjelleren i eneboligen til et industrilokale i industriområdet her. Og det blir en veldig stort framskritt for bedriften og for å samle hele virksomheten på ei flade. Så det ser vi veldig frem til. CNC-maskinering og montering og varelager og utsendelse, alt fra en plass. Det tror jeg blir et veldig løft for oss.